Da skal vi starte å gjøre lab 1. Denne tegningen her har vi jo sett på, og det er den vi nå skal realisere ved hjelp av Quartus. Jeg har da startet Quartus, og før vi starter så må vi starte et nytt prosjekt. Og da bruker jeg denne nye prosjekt Wizard. Next. Denne foreslåtte paten her må dere ikke bruke. Dere må legge designet på et sted hvor dere samler designet deres. Dette er inne i installasjonspaten til verktøy, og der er det ikke noe lurt å ha å lagre ting. Jeg har laget et system med en mappe som heter EL113 og årstallet 20, som jeg tenkte å jobbe på i løpet av kurset. Så da lager jeg meg en ny mappe der, som heter Lab 1. Og så velger mappen. Velg mappe. Ja, jeg kaller prosjektet for Lab 1, og jeg har ikke så mye fantasi. Her finnes det en mulighet for å hente prosjektsettings fra et prosjekt som dere allerede har. Men akkurat nå tror jeg det kan være nyttig å ha litt repetisjon. Så da tar vi Next. Vi starter med et empty prosjekt. Next. Her går det an å legge til eksisterende filer hvis vi har noen, men jeg tror vi skal legge til en VODL-fil, men den kan vi ta senere, så da trykker vi Next en gang til. Så skal vi velge device-familie, og det vi har er jo syklon 4, og vi har også den e-familien. Nå skal vi se litt på den senere, det med forskjellige familier og varianter. Vi må nå forholde oss til den kretsen som vi har på kortet. Kan være så forlagt å dra litt sånn. Jeg har laget en sånn jukselapp her, som ligger i den presentasjonen som vi har. Så vi kan jo ta en titt på den. Det beste kilden for å finne en sånn, for å finne en, hvilken krets du eksakt har, vil alltid være å se på pakka. Så her er oppskriften, start Quartus, opp et nytt prosjekt, sett riktig teknologi og kretsvariant. Og der er altså en EP4C115F29C7N. Skal senere gå inn på hva disse kodene betyr. Men nå er det viktig at vi har 115F29C7N. Da går vi tilbake i Quartus. Og ja, det ser ut som det er denne. Vi tar sjansen. Og så må vi velge simuleringsverktøy. Og det er da ModelSim Altera-variant, denne gratis-varianten. Og det er liksom, ikke liksom, det er VODL som er vårt favorittspråk. Sånn. Så har vi Next. Da tror jeg vi er i mål. Det ser riktig ut. Syklon 4, den devicen. Ja. Og vi får nå standard spenning og operasjonsbetingelser. Det skulle være greit for oss. Det er 1,2 volt da, som er kjernespenningen til kretsen. Finish. Og så går det litt tid. Når vi er kommet inn, så skal vi starte med å gå rett løs på å lage. Hvis vi går tilbake til oppskriften vår, så står det Start Platform Designer. Og så skal vi legge til de kretsene vi trenger. Men vi tar Tools, Platform Designer. Her er det litt sånn tid. Og da kan vi jo titte på oppskriften igjen. Legg til CPU. Finnes under prosessor. Ja, kanskje vi skal ta en bitte liten titt på hva vi har her først. Vi kan jo ekspandere sånn.
default så kommer den opp med en sånn klokkeblokk på toppen. Vi skal se nå etter hvert når vi... Og til venstre her så har vi en katalog med blokker som vi kan velge fra. Og det vi skal lage, det vil bli som en sånn stabel av blokker. Så vi kan bare følge oppskriften i at vi nå legger til CPU. Den finnes under prosessor og peripherals, embedded processor, NIOS 2. Da får vi se om vi finner den. Den går under processors and peripherals, embedded processor. Og her ligger det to varianter. Denne NIOS 2 Classic, det er en eldre variant som bare skal brukes for eldre ting. Vi velger NIOS 2 prosessor nederste, og da dobbeltklikker på den. Så spretter den opp og legger seg inn, og så kommer det opp en konfigurasjonsside. Da skal vi velge den default, denne F-varianten, som er en sånn, den avanserte, dyre, store. Jeg tror faktisk ikke vi har lisens for å kjøre den, så vi må ta takke med denne fattigmannsvarianten, som har litt færre features, men som duger bra for i den fasen vi er nå. Så sier vi finish. Det her er som konfigurasjon. Det er noe annen konfigurasjon her også, men det skal vi, bare en av disse skal vi komme tilbake igjen til senere. Men den kan vi ikke sette riktig enda. Finish. Da ser vi den har dukket opp som en blokk her. Skal se litt mer på dette på, men nå legger vi til de andre blokkene først. Og da så legg til RAM. Finnes under basic functions, on-chip memory, on-chip memory. Det må vi klare. Da går vi under altså basic functions, on-chip memory, rom og RAM. Jeg kan enten ta dobbeltklikk eller ta add. Og da spretter det også opp en konfigurasjonsside. Det eneste vi trenger å konfigurere her er størrelse, og den ønsker jeg at vi skal starte med å sette til 64K. Vi trenger ikke å huske det tallet for 64, det for binær 64K, så vi kan bare skrive 64K, og så skjønner verktøyet det, og husker at, eller finner ut at det er 65536. Jeg klarer ikke å huske det. Burde kanskje det, men finish. Da har vi fått en blokk til i stabelen vår. Og så titter vi litt på den her igjen. Nå skal vi legge til JTAG UART-en, som skulle være med i designet. Og da tar vi, og den stod at den lå under, eller jeg husker det da, at den lå under Interface Serial JTAG UART. Dobbelklikk. Her er det ikke behov for noen konfigurasjon. Her kan vi bruke de defaultene. Finish. Og da har vi lagt til alle blokkene som vi skal ha. Den her ligger altså, det er et slags blokktegneverktøy. Og her går det signaler litt hulter til bulter. Både det går liksom, det er signaler som går ut med den symbolet, og så er det signaler som går inn med det symbolet. Signalflyten er litt vanskelig å se her. Jeg har laget en tegning som viser det vi egentlig ønsker. Det designet vi egentlig ønsker er dette. Dette er den blokka som vi, det vi nå driver og redigerer, det er denne innerste, det hvite, det er det vi nå driver og redigerer. Så vi har den klokkelogikken, og så har vi lagt til denne NIOS-prosessoren, og så har vi lagt til S-rammen, og så har vi lagt til JTAG UART-en. Og så skal vi nå egentlig lage disse koblingene her. JTAG, den utgangen mot til seriekanal, den trenger vi ikke å trekke. Den kommer av seg selv, fordi gjennom JTAG-infrastrukturen. Det er også noe som er litt rart her, at vi har lært jo i forelesningen at NIOS 2-prosessoren har både en datamaster, altså en har to databusser, eller to
busser, en for data og en for instruksjon. For å forenkle her nå, så benytter vi oss ikke av det, vi kobler de på en måte sammen. Vi slipper å tenke på de problemene som oppstår, og det løser systemet for oss, så vi bruker nå en SRAM som da inneholder både data og instruksjoner. Da kan vi gå tilbake til Platform Designer, og så kan vi gjøre koblingene. Klokke inn og klokke ut, disse klokke inn og reset, de skal vi ikke røre, så de vil vi ser som terminaler på den ferdige blokka. Mens klokke som kommer ut denne blokka på toppen her, den skal kobles til alle enhetene. Den skal kobles til prosessoren, den må klokke. On-chip memory må klokke. JTAG UART må klokke. På samme måten kommer den reset ut. Og den skal også gå til alle. Sånn. Jeg vil ikke helt her. Ja. Og så skal vi datamaster, databussen, skal gå til all til on-chip memory og til UART-en, mens instruksjonsbussen bare skal gå til memory. Det er ikke aktuelt, og vi skal ikke hente instruksjoner fra JTAG UART-en. Den skal kun brukes for å kommunisere med omverdenen. I tillegg så er det en debug-modul i NIOS-prosessoren. Vi skal ikke bruke den i første omgang, men den kan også generere reset. Så du kan generere reset fra to steder, og det kobler på denne måten. Er det en ting vi mangler, det er at vi må koble en interrupt fra JTAG UART-en til prosessoren. Sånn. Skal vi se på... Jeg tror denne koblingen tror jeg du bare må kjøpe nå i utgangspunktet, så kan vi heller snakke litt mer om den etter hvert. Tilbake til oppskriften vår. Hva skjer? Her har vi den. Så har du oppskriften. Koble opp forbindelser henhold til tegning. To sider fram. Ja, den tegningen er i presentasjonen. Så skal vi redigere automatisk genererte instansnavn til noe kortere og unikt. Det jeg mener med det er at her står det NIOS 2 Gen 0. Vi trenger ikke å ha de så lange. Så bare klikke på den. Jeg tror vi må høyreklikke, og så si edit. Nei, nå roter jeg det til. Rename skal vi gjøre. Kaller vi den bare for NIOS 2. Det vi trenger nå er egentlig bare en unik navn. Så det er ikke noe sånn fasitsvar her, men jeg liker noe å kalle det for RAM i da. Så den kan vi bare kalle for JTAG UART, og vi har bare én, så dette er unikt. Da har vi det. Nå går vi fremover nå. Så skal vi... Jeg har jo nevnt i forelesningen at vi har noe som heter memory map og sånne ting. Og det kan, men det kan vi... Så det kan du designe og bestemme selv. Men i denne omgang, så nå bruker vi en slags hjelpemiddel her, en slags innebygd funksjon, så vi kan få systemet til å gjøre det for oss. Så vi sier bare system, assign base addresses. Og så her finnes det en annen for det med interrupt-nummer. Jeg ser den har interrupt 0. Det er kanskje brukbart det, men jeg kan bare kjøre assign interrupt numbers. Ja, den blir stående på 0. Det er greit nok. Og så skal vi så vidt inn her i skrivefeil. Vi skal velge prosessoren og en sånn konfigurasjonsfane som heter Vectors, og så sette... Her er det X... Sånn.
Du skal velge prosessorfane og sette resetvektor og sectionvektor til den navn du valgte for RAM. Det må vi klare. Da går vi opp til den. Så velger vi prosessoren. Og så tror jeg vi må dobbeltklikke. Så kommer denne konfigurasjonsmenyen opp. Og da er det vectors. Og det vi egentlig skal konfigurere nå er når prosessoren blir reset, så må den vite hvor den skal gå og starte og hente instruksjoner fra. Og da ser det her at det her det enten noe med debug memory slave, men der, her skal vi velge RAM. Det dette navnet, jeg valgte jo navnet RAM. Jeg vil ønske at den skal gå og hente fra RAM. Og sammen når det gjelder exception vektor, så skal den også hente fra RAM. Og så ser du der exception, det har med interrupt å gjøre. Og så nå har vi satt det, og jeg har ikke kommentert det, men underveis når jeg jobbet her, så har det gradvis blitt færre og færre røde feilmeldinger her nede. Og nå er det bare grønt igjen her. Så nå kan... Det er ikke noen sånn save-knapp her, så bare gjør sånn. Det som står igjen nå er at vi skal lagre med file save as til et navn, som også må være unikt og gjerne kort. Så da sier vi file save as. Og nå er vi nede, vi bare legger den på den default-posisjonen. Og jeg kaller den, bruker det forslaget, det her jeg liker å poengtere når ting er mitt, MCU. My MCU, min mikrokontrollerenhet. Navnet skjemmer ingen, save. Det skal jo ganske fort. Sånn. Og før vi nå kan gå ut av plattformdesigner og tilbake igjen i det miljøet som dere er litt vant til å være, så skal vi generere VODL-filer for designet. Generate. Generate HDL. Og det som er viktig nå er at dere husker å velge VODL. Denne Create Block Symbol File kan gå og stå på, men det symbolet som kommer ut her er ikke så vakkert, så jeg prøver å ta det av og lage det heller etterpå. Men det, så generate VODL. Og nå tar det litt tid, for nå, basert på den inputen jeg har gjort nå, så genereres det en god håndfull, jeg vet ikke om det er en, opp mot en 20 forskjellige filer, VODL-filer, og faktisk også noen Verilog-filer, som systemet også, som vi da slipper å forholde oss til. Da er den ferdig. Close. Og da tror jeg da kan vi, nå har vi både lagret og eksportert, så nå kan vi gå ut av Platform Designer og tilbake igjen. Da er vi tilbake igjen i vanlig kvartus. Og her kommer det nå en melding om hva du må gjøre nå for å få disse filene inn i designet. Jeg tror vi tar en liten pause der.